Du kan si det på nytt. Ja, vil du finne? Jeg satser på det går bedre den gangen. Folk har så dårlig tegn i forrige runde. Ja. Det er en gutt som spenner en blomst. En boy. Det ser helt ut som en kvinn, liksom. Hva begynner jeg? Nei. Ja, hva? Wow. I don't stare at Herbert. Hva er det? Ok, du er ikke første. Ok, bowl. Hæ? Bare si bowl. B-O-D-O-L. Nei, bowl. Ja, det var veldig fin tegning. Skriv fabulous. It's... Hæ? Skriv it's fabulous eller noe. Da. Oh. Nei. Love. Ja! Åh, fy søren, ass. Jeg er ledig. Beaver! hva var det det var i sted? Det lange ordet, husker du det? Nei. Og det var et så blant hos deg, og jeg tror bare ett sånt. Hæ? Har du peiling? Red. Åh, oh, Charmander! Charmander! Jeg kjenner ikke, Charmander. Ja! Yeah. Det var veldig stift da, men det er Charmander. Ja, jeg har klart det, men... Det ser ut som regnbue nesten. Nå ligger du på første plass da, selv om folk suger til tegnet. Jeg vet ikke. Ja. Alice the Flower. Mountains. Nei. Hva er det der? Hvor er det? Ja! Jeg klarte det. Jeg klarte igjen. Du klarte det. Bare skriv this game. Ok. Ja, eller skriv Minecraft. Jeg tror ikke folk hadde skjønnet den. Å, lull. Det er en veldig fin seng. Blander med dem med store sol. Fantastisk. Det er sikkert sånn ting. Det er galt det, da. Åh. Nei, jeg viser den munnen der. Hva er ordet? Jeg vet ikke. Cow. Bowl. Du har skjønt det? Det ser ut som bowl. Hand. Det er ikke det, det er ikke... Fart! Fart! Det var bolt, ass. Fart! Den din! Jeg bare... Ikke noe! Fart! Yoshi! Frog. Trengte jeg å bare fire det, ass. Fing. Hva er det der? Ingen skjønner hva ingen... Plus... Hva som... Drift! Hvorfor kan ikke folk bare spille?
Kom igjen! Jeg må ha. Frog. Åh! Boot. Ja, hva? Nei, boot. B-O-O-T. Kuk, nei, det er cake, cake, cake. Yay! Å, nå biter jeg. Ja. Åh, det er mange grunner igjen. Jeg tror det er bare tre stykker med. Jeg skal spise. Spise den tegningen. Det er en sommerfugl på siden der. Yoshi denne gangen, da. Nei. Jo. Det er cookie. Ja. C-O-O-K-O-I. Nei, uten den... Jo, sånn, det er riktig. Bacon. Bacon, det er bacon. Woohoo! Jeg eier. Det har vi redd med 6 poeng. Nå kan du ikke ta det, jeg. Du kan komme likt. You will be removed in... Du, beveg deg fort. Beveg meg, ja. Kødder du? Ja, samme, jeg vant. Jeg må spise, ja. Men ha det...